Det var sånn nesten han fikk lov. Det var en stor episode der hvor han egentlig nesten ikke fikk lov til det. Han var nesten på gata, men ditten og datten. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag, folkens, tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi tilbake med Bed Wars på PvP Heroes. Endelig, det har vært veldig lenge siden nå. Tilbake så hadde jeg Truls, Mathias, Witch Captain og Vegard en 24 timer stream som var på House of Nerds, som streamet på Hitbox. Og der lovte jeg en seer at jeg skulle ta og lage en video hvor jeg ikke bruker hårvoks. Så det kan ikke skje nå, så jeg bruker ingenting, jeg en ny dusje liksom. Jeg har ikke ville tørke håret mitt, men that's it. Jeg bruker ikke noe årsle, så litt spesiell episode, siden at jeg ikke bruker hårvoks. Jeg bruker egentlig caps, eller hårvoks i alle andre videoene mine. Men, kanskje noe jeg kan bli vant til. I don't know. Jeg føler meg utrolig ukomfortabel med å ikke bruke årsle. Men i dag så skal jeg bare drite det. Vi bare kjører på, vi skal ta og Magic Wall-E. Sikkert man har spilt det mappet før, jeg. Hva er det for noe? Hva slags map er Magic Wall-E? Skal vi ta og prøve det i alle fall da? Ja, kan prøve å ta Magic Wall-E 2. Så det var veldig mange. Nei, kødda. Det her. Nei, jeg har ikke prøvd det. Ok, vi skal ta og prøve det. Det var in-game der, vet du. Det står lobby da. Men ok. Magic Wall-E 3. Kjører på med den. Der kommer det folk med eneste gang. Som dere sikkert kan se her i chatten nå, så har det vært stor trafikk til chatten i PvP Heroes. Det har vært så mange spillere her at dere aner ikke. Det har vært supermange spillere. Og det er kjempekult. Det er så utrolig artig å være inne på PvP Heroes når dere gjenkjenner meg. Og dere spammer chatten som dere egentlig ikke har lov til. Men det er superartig for min skyld. Det er veldig morsomt. Ok, skal vi se. Choose a team. Jeg skal ta var rød. Det blir sikkert en rød med en gang. Ja, Vegard har 0-4. Men det går fint. Spinner roller hvem jeg er. Vi skal i hvert fall klare å vinne. All right, Magic Wall-E built by King Banner. Okay, that's all right. We have the iron here, we have the bronze right here. Og da kan vi egentlig bare kjøre på. Egentlig i dag så skulle det komme ut zonen, men jeg har dessverre ikke hatt tid, fordi jeg måtte prioritere noe annet. Så jeg har ikke hatt tid til å legge ut zonen på kanalen. Jeg har ikke hatt tid til å redigere ferdig zonen som skal egentlig til i dag. Så zonen kommer i morgen, så you don't worry. Det kommer i morgen, det går helt fint. Og da får dere en episode som litt sånn nærmere andre. Så det jo egentlig bare det, vet du. Ok, han skulle ha screen han, vet du. Han skulle ha screen, det skal han få. Det vet du. Så jeg begynner også å bli litt syk. Jeg har en veldig fæl hoste. Tror jeg begynner å få et virus i stemmebåndet, siden at jeg hoster så forferdelig at det er helt... Ja. I don't even can tell. Men vi må ta og komme oss midten. Herregud, vi kan ikke bare stå her. Vi må komme oss midten og bare kjør på. Så, i alle fall. Jeg har vært i Oslo. Jeg har vært på Gullsnutten. Jeg har ikke fortalt om det nå. Men jeg skal fortelle det litt om... Jeg skal fortelle litt om det nå. Det skal jeg ta oss gjøre. Hvordan det var å være med i Gullsnutten, hvordan det var i Oslo, og basically ditten og datten. Så på fredagen så dro jeg etter skolen med fly, sammen med Kristine Bremnes, til Oslo. Det var veldig hyggelig. Jeg skulle bo hos Mathias, eller Mitch Captain, og hun skulle bo hos Hotel Radissa Blue Vulcano Hotelet. Så det var sånn nesten han fikk lov. Det var en stor episode der hvor de egentlig nesten ikke fikk lov til det. De var nesten litt på gata. Men ditten og datten, det ordnet seg. Så det gikk jo egentlig ganske bra. Det gjorde det. Men på fredagen så spilte jeg og Mathias inn i en episode med zombies. Det kommer en video på kanalen min snart. Jeg vil ikke røpe alt for mye enda, men det kommer en video snart. Skal vi se nå. Du skal i hvert fall prøve å ta meg, du. Det vet jeg. Så, ok, du bare hopper ut. Det går fint. Jeg må hjelpe han. Sånn, der, 2, 3, supert. Tar vi blå, herlig. Oi, nå kommer gul skjerm. Prøver å smekke den ut. Nei, ok, det var nesten. Det var seriøst, det var akkurat ikke. Ok, du skal ikke få lov til å komme videre. Du skal ikke få lov til å ta... Nei, det er mitt lag det der, ja. Sant det? Det er mitt lag. Da skal vi ta ut han her, i hvert fall. Herlig. Og da har vi blå der, den bygges det over dit, det går fint, og da har vi i alle fall tingene til litt gul selv. Men så, yes, på lørdagen så var det et stort, stort,
Stort meetup. Det jeg møtte, jeg møtte så mange folk, jeg møtte så mange fans, jeg skrev så mange autografer, jeg snakket med så mange at dere aner ikke. Dette har vært en helg som jeg egentlig aldri kommer til å glemme. Denne, ja, den helgen her betyr veldig masse for meg allerede. Trenger blocks. Åh, snikker! Nei, så mistet alt sammen. Åh, var litt ukonsentrert her. Åh, trenger vlok, faktisk. Ok, det var akkurat det jeg skulle si, ja. Men, det var nærme. Sånn, der og der får vi ditten og datten. Sånn. Og ja. Så jeg var i alle fall på det meetupet fra klokka 1 til klokka 3. Med en gang jeg kom ut av Oslo S, så kom det 4 fans bort og ville ha truffet en. Jeg skrev det, det var de 4 første jeg møtte. Og så gikk jeg litt over til trappa til tigeren. Og der stod jeg sikkert en halvtime eller 40 minutter, mindre eller mer. Det var bare helt insane hvor mange som ville ta bildet, og så videre. Det var, vet du, jeg setter så stor pris på det, dere aner ikke. Jeg setter så stor pris på det. Sånn, der, da har vi noe av det. Vi skal i hvert fall ha med blocks, siden at det ble veldig sånn trangt, eller ikke trangt, men det ble veldig lite blocks vi hadde med oss. Så trenger vi også en naskepinne, og garantert en pickaxe. Ja, vi har bare råd til en naskepinne. Det går bra. Det går veldig bra. Han Vegard, han er 04, prøver jo å ta og eliminere andre lagene. Så det er bra. Det er veldig, veldig bra. Så på lørdagen så var det jo, eller det var jo på lørdagen det her og meetupet, men det var senere på den dagen så var det gullsnutten. Og det var virkelig artig. Det var superartig. Etter meetupet, rundt de 3:30-4 tida, så dro jeg og Mathias hjem til han. Vi lagde oss middag, lagde oss taco. Det var superdigg. Veldig, veldig godt var det. Nå er det bare en spiller igjen, og det er Dragoncraft 1, som er grønn, som vi kan prøve å ta ut. Men i alle fall, vi lagde oss middag, vi gjorde det. Så vi dusja, og så hadde vi på oss dress, og så dro vi tilbake til Oslo, til Nydalen. Og da dro vi inn på innspillingen til gullsnutten, og var der og rett og slett koste oss og hadde lant. For å si det sånn, det var veldig artig. Det var superartig. Sånn, tar jeg bare det her. Nå kjøpte jeg noe annet da. Men hvis det gjør sånn her, sånn, der, skal vel gå bra. For det er bare en spiller igjen nå, det er Dragoncraft igjen. It's just one player left. Så etterpå så var det jo... hva heter det? Afterparty etter gullsnutten, som lå på, skal vi se, Kolonia. Det lå litt unnafor Oslo, ass. Jeg er ikke helt sikker på, det lå på et gammelt museum. Jeg husker gater, ass, men jeg vet ikke om jeg ville si det eller ikke. Så der i hvert fall, vi vant. Å, så bra. Så det var jo egentlig bare superartig det også, afterparty. Jeg var veldig mye sammen med kjæresten min, Anna, på det afterpartyet. Det ble veldig artig. Jeg ble kjent med så mange nye. Det var helt utrolig hvor mange... hvor mange folk jeg ble kjent med. Så på søndagen så gjorde jeg noe annet. Da dro jeg, husker ikke når jeg dro, men i alle fall, jeg var inn til Oslo, møtte Anna der, sammen med den andre venninna av hun, som jeg også ble ganske godt kjent med, egentlig. Basically. Så dro jeg hjem sammen med Kristine Bremnes og Lena Redmo etterpå der igjen. Så ja, det var basically helgen min. Liten kort oppsummering av helga. Så i videoen her. Nei, men det var i hvert fall artig å spille Bedwars. Det var superartig. Det er jo veldig mange fans her. Det skjer jo bare at chatten bare blir spennende allerede. Det er jo superkoselig. Folk følger etter meg, og det... Ja, det er ikke like på heller. Så dere får bli med på Paper Heroes og bli med på mora dere også. Så masse tusen takk for at dere så på videoen her. Ta gjerne og så legge en tommel opp. Gjerne også kommenter, gjerne også abonner. Det har vært veldig hyggelig om dere har gjort. Ta gjerne og så fortell videoen her til vennene deres. Hvis de liker Bedwars. Hvis de liker å høre litt om hvordan gullsnutten var fra meg. Siden jeg har enda ikke begynt å blogge for fullt. Det kommer snart. I promise you guys. I promise. Så følg oss og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram. Alt linket og sånt finner du i beskrivelsen. Du ser det også på skjermen nå. Så får du ha en riktig god dag. Og så får du ha... en riktig god uke, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra!